Jo, boys. Vi er tilbake. Vi fortsetter fra der vi slapp på tirsdagen. Så vi spiller med Jonas. Og vi kjører fortsatt et 2v2 games, for da vi var i form forrige så på tirsdagen. Så da er det like greit å bare kjøre på når den er litt i form. Møte to jeg ikke har peiling på. Men vi møtte Metsa og Ikon i forrige video. Og det var en av beste gamesene jeg har spilt 2v2 på lenge, tror jeg. Ikke at det var noe mye sykt som skjedde, det var bare et consistent og decent game, så jeg satte på at det blir det videoen her også. Vi kan prøve å doble. Åh, min gud, sleik meg ræva. Vi får en. Jeg kan prøve å følge deg. Åh, jeg tror hun skulle vente på 1T-touch før hun turna. Works. Det er ingen som vil ha gå. Det er greit, det. Det som er deilig nå, vet du, når hun fullfører... Når hun rekorder to videoer på rad, som oftest, så er man ganske varm. Og er litt i form, så er det nice. Og så forrige video, det var ikke så nice det første gamet, for eksempel. Det var ganske pung. Nøttig. Jeg mener, en bra start. Behold mid. Den kan ikke gå nå. Bare får den til å bruke opp bussen din. Jeg fikk den ikke over den. Faen. Jeg kan begynne å bump han der. Normal. Jeg fucka opp. Så sinnssykt. Jeg trodde jeg var mye nærmere på han. Og han går, jeg loffer den her. Støkke brød, støkke. Åh, nei. Mulig jeg stod litt feilplassert. Vi bare venter, Jonas kan gå. Han prøver å skyte. Ingen så det. Så, nå sa jeg nettopp at jeg var i former. Og så gjør jeg dere. Nettopp stod og snakket meg selv opp. Men det er sjeldent smart å snakke seg selv opp. Da går det til helvete uansett ut. Prøv å doble. Nice. Brr. Vi er jo ikke akkurat heldige med det vi gjør da. Men spotta Jonas oppe på backboarden her, så da er null stress i joggedress. Bare kjør på. Han får boost nå, dere. Nice. Da kan jeg inn igjen at han får gjort noe. Close. Vi bare får det opp. Blikk, forhåpentligvis. Ja. Det funket. Håper egentlig ikke å være litt høyere, men... Jonas kan bare følge. Han er opp, så jeg vet ikke hvor den er. Ah, så spinnet ut. Det var random eller ikke, da. Bare safe en 50. Safe en til en av siden. Kinda works. Nice. Kan prøve å f... Jeg må bare touche den over den. Touche den. Prøv å få touche den rundt den. Han hadde meg... Eller han readet meg. Lell, så... EI!
Jeg så det jo, vet du, men jeg tenkte at hvis jeg fær hardt nok ingen, så flyger han tilbake I ballen. Det fungerer ikke. Du jævlig revet av disk. Så... Men sånn livet. Skal ikke være lett å være kar. Det med det. Any beakers? Wow! Dude. Ah, det works. Jeg prøver sikkert å clear det. Det var ikke akkurat der jeg ville egentlig skyte den. Jeg ville skyte den mer mot opp I hjørnet på en måte. Enda mer opp I hjørnet, men... Det funket. Så at begge to hadde syk fart inn mot mål. Da, som ofte, så lenge du bare treffer bak dem på et eller annet tidspunkt, så... Så skal det funke. For du får ikke stoppet seg veldig fort. Åh, jævla, for en touch! Det ikke så ikke, ja. Den pika jo! Åtta var jo... Vente bare. Jeg prøver å få bumpa han. Nei, fikk jeg driten ut av meg. Nice. Jeg ble litt redd for om hun ble bumpa eller ikke. De fikk en touch. Han der, så vi prøver å gå til mål. Prøver å ikke bruke busen. Nice. Jeg kjente å få busen og ball. Jeg bomma på ballen da. Da venter vi bare. Nice. Nye shooters? Ok. Det funker. Da starter vi bra, vet du. Da kjører vi bare rett inn I andre ringen og venter på. Vi fikk det faktisk. Så slipper vi å kutte, og det jo helt glimrende. Det her lukter Arabergym. De så ofte insane, så... Den blir nok vanskelig. Jeg skjønner ikke, Arabera... De har jo sånne jævla tall og helvete inn, og det jo umulig å lese navnene deres. Sånn som han der, T9BERH. Utropstegn. Det jo... det en greie, eller? Det sånn navnene de skrives, for det må alle ha, røy. Det vært nice som noen vist. Takk. Ok. Måtte bare hoppe over den. Hoppe over den, faktisk. Måtte hoppe over den litt. Men... det funker. Skal jeg prøve å dømpe her? Åh! Fuck! Happens, happens. Jeg vet ikke om det kan gå til at jeg faker han der, til helvete. Skal ikke borti fra det. Åh, jeg fikk flippet nå. Fikk jeg egentlig det? Jeg tror det hadde kommet til å blitt en decent touch. Go Jonah, it's your birthday, I'm gonna party like it's your birthday. Nice touch. Ah! Det funker. Funker så vidt. Men så vidt det ok for meg. Ah, jævlar. Nice touch, well done. Uff. Faen, det var fokusert. Fokusert på å få flikken når jeg trengte å få flikken.
går og tar bussen. Åh, fint da. Det funker. Fikk akkurat nok... Åh, nei, det var for langt. Akkurat ikke på mål. Det works. Bare sette litt press på den. Vent til høyre. En til kanskje. Nice. Han tilt. Han så tilt. 100%. Love that. Det beste er hvis du får dem til å sakne farta. For da har ikke noe å si hvor de er. Egentlig, du trenger ikke å gå full speed selv. Jeg bomma. Faen! Prøv å pointe inn bortsett i hjørnet. Bakka opp, som faen. Det funker. Ok. Backflippa. Dårlig wave dashes og opplegger nå. Bra. Vi kan pre-jumpe. Åh, han hoppet han også. Jeg må prøve å lande på han. Eller får han til å bli awkward i hvert fall. Bra. Jævla ikke klønhøy hver gang nå. Åh, oh, no! Du trodde jeg fucka opp. Trodde jeg fucka opp. Men... det var jo to games det også. Så da klaget vi på den, og så... Håper jeg ikke likte videoen. Sett veldig pris på like og en sub. Det gjør dagen, så... Får vi se. Det kan jo at vi fullfører lørdagen nå, så vi har en hel uke med bare Jonas. Det kan gå til, men håper dere likte videoen, så snakkes vi igjen på lørdagen.